Normanna-utstillingen er kommet til stand etter initiativ av Kultur- og Folkeopplysningsdepartementet. Den har til hensikt å vise det norske folk Norges innsats i utlandet gjennom tidene. De ser en del korte og spredte glimt fra utstillingen. Kartet viser det norske rike og tilhørende kolonier. En oversikt over den norske presses innflytelse i Amerika. De forskjellige oppdagelsesreiser og de menn som utførte dem. Våre sjøhelters historie og en del modeller av forskjellige båttyper. Statistikk over den norske tonnasje i forhold til andre land og folkemengden. Da kunsthallen, to mennesker av Stefan Sinding. Lundeetten, dronning Ragnhilds drøm. Utstillingens mottotavle. Efter åpningen ble det holdt en vellykket festkonsert med norsk program i universitetets aula.